Alf Magne forbereder seg til en såkalt full pott-aksjon. Disse aksjonene er et samarbeid mellom flere etater. Full pott-prosjektet ble startet opp i 2009, og til nå i år så har vi stengt 80 skjenk- og serveringssteder. Vi regner med i løpet av året at vi kommer til å stenge rundt 120. Nå kommer de sånn pø om pø, og jeg må hente inn hver og en, skjønner du. Oi. De som er med, det er NAV-kontroll, det er arbeidstilsynet, det er næringsetaten Oslo kommune, det er kemneren Oslo kommune, det er tollvesenet, mattilsynet og Oslo brannvesen. De offentlige etatene har funnet ut at de får bra resultater ved å aksjonere sammen. For å beskytte det videre arbeidet, må noen av de som er med på aksjonen være anonyme. Alle er jo klare, så da, hvis folk har fått seg kaffe og sånn, så setter vi i gang. Det første objektet, det er litt spesielt. De to-tre gangene vi har vært der, så har det stukket folk fra stedet. Bengt, du kan jo bli med meg i bilen. Ut av dette så kommer det sosial dumping, det kommer grunnløse asylsøkere som blir grovt utnyttet av. Vi ser jo eksempler på at disse stedene der de jobber der folk med er i 18-20 kroner timen. Skal på det stedet til høyre der borte. Hei! Kom fra politiet. Kan du ta de handskene? Har du sett, altså. Da går du og snakker du med mattilsynet der borte. Og gjør det med en gang, du. Ta det med en gang. Langt over grensen. Se hvordan jeg ser ut på kjøkkenet der. Har du mye arbeid her? Ja, det blir en del. Jeg kjører det i sted. Hvor mange grader skal du? Du får 10-15 grader. Det er 24 grader. Maks 4 grader. På grunn av dårlige hygieniske forhold og manglende kunnskap hos de ansatte, stenger mattilsynet stedet. Vi stenger på grunn av helsefare og mathygiene.